Men hallo, syvsover. Du vil kanskje fortelle resten av kroppen at du er våken? Denne kroppen har faktisk vært oppe i 2 timer og sørget for at kroppen til Booker kom ut av senga til Booker. Siden når ble det ditt ansvar å vekke Booker? Jo, da han spurte, sa jeg nei. Men det kom ut som ja. Det skjer liksom alltid når det gjelder ham. Levi, du må lære deg å si nei. Det er styrkende. Det er bra for deg. Ok? God morgen, mamma. Nei. Ser du? Jeg har ikke sagt noe. Jeg vet hva du trodde du skulle si, men nei, nei. Artig. Booker, kjapp deg. Jeg vil ikke komme sent til skolen igjen. Igjen? Dere går på videregående. Dere må være mer ansvarsfulle. Ansvarsfull? Skjønner. Jeg mener det. Seriøst, skjønner. Hører dere på meg, eller bare gjentar dere? Hører, gjentar, skjønner. Gleder deg, ha det. Gleder dere, ha det. Nå gjorde jeg det. Harry! Kan du tro at i morgen kveld så skal vi på den store begivenheten? Det blir gøy å se hva du har laget til meg, min helt egen Ravens-drakt. Du vet, jeg fikser. Den er utrolig. Ja? Hva snakker du om? Hva har jeg lovt henne? Hvilken begivenhet, Liv, har hjulpet meg? Men du sa akkurat at alle må være mer ansvarsfulle. Ja! Jeg er mer ansvarsfull ved å be deg om å hjelpe meg. Er det her en test, eller? Nei, jeg trenger hjelpen din. Så nei? Oi. Du har rett. Det var jo godt. Jeg er ferdig med å si ja. Du, Levi? Ja? Tok deg jobbene. For mer som dette, følg med på Disney Channel.